Den tredje runden med V75 Ekspress står foran oss tirsdag, og det er Bjerke og Aksvalla som er arenaen. Er det noe spesielt å se frem imot her? Ja, det er det jo klart. Det er en del fine løp, og når vi ser til å være en veldig åpen runde, så er det en liten jackpot i spillet. V75s første avdeling, den går altså på Bjerke. Det er Spenters æresløp, og hvem er det du synes peker seg ut her? Her er veldig god tro på nummer 8, Best Vind. Hun har vært strålende så langt. Vant jo på Varje Orkla Arena sist, fikk med seg 60 000 på seieren der, og vant på en helt suveren måte. Det er et tidsløp, og jeg synes hun står veldig villig inne i løpet. Hun gikk til 1-3 sist, gikk 30 på 30-tallet nest sist, over 2600 meter, så hun er bra. Jeg blir ikke overrasket om hun går en tid godt under 30, og da skal konkurrentene virkelig få slite med nummer 8 Best Vind. Ok, det var altså første avdeling. Vi går til andre avdeling, som er Aksvalla, og du har les deg opp på disse svenske løpene, og hva sier du om andre avdeling? Det er vanskelig å vurdere da, når nummer 5 Lagerfeldt Mo, den debuterer for Bjørn Goop, har jo ikke startet siden august. Det var et kval til det tyske derby. Det gikk egentlig et greit løp da. Gikk det 13-4, fikk ikke noe finalebillett, men tappte litt fra start og gjorde et OK løp etterpå gangen før i Volvega. Så var det solid avslutning via tredjespor i den siste svingen, og har jo vært ute mot gode hester, og det jeg har sett ellers her, det er jo ikke akkurat imponerende. Så er det noenlunde form på nummer 5 Lagerfeldt Mo første gang ut etter pause, og det regner vel at Bjørn Goop har han i såpass bra form at han bør jo egentlig vinne et sånt løp på direkten ut fra det han har vist tidligere. Da er det tredje avdeling som er tilbake på Bjerke. Det er en finale for de stallansatte, og to Snap Attack står i et fint spor her. Hva tenker du? Veldig bra startspor. Ble litt bekymret med tanke på den litt tamme innsatsen sist på Biri, men da sleit hesten med banen. Slik så det ut i den neste siste starten. Da var Snap Attack knakende god og vinner til slutt veldig greit på 15-9. Motstandsmessig et bra løp, perfekt startspor, god kusk. Det ser veldig lyst ut for nummer 2 Snap Attack. Nummer 6 Speedway er nok den verste imot Speedway, som vant på en bra måte sist og egentlig vært litt uheldig. Før det tappte jo for Lonely Rocker for en tid tilbake, men da fikk Speedway et tøffere løp. Lonely Rocker har byttet regi, men har ikke stått mange dagene hos Erik Killingmo. Ok, fjerde avdeling, Aksvalla igjen, 7 Heide, trent av Kjetil Helgestad på tur, og starter her. Ja, det blir spennende, og fått en veldig god kusk da i Bjørn Goop, og Heide er i flott form, så er absolutt aktuell. Det er et vidåpent løp. Nummer 12, Smiley Brodda, kommer nok til å bli en del spilt. Du fikk jo egentlig et bra løp sist og vant greit da, men det er spennende å se hva nummer 7 Heide kan få til bak der, så ser det løpet ganske åpent ut, så vi skal jo få en grunnleggere gjennomgang her i morgen da vi går på sendingen da, men 7 Heide, absolutt aktuell. Ok, V75s femte avdeling, her er det kaldblodser på farten, og det er Bjerke som er arena. Helminskott blir naturligvis mye favoritt, men er det så enkelt, for det er flere fine her? Det er flere fine hester på farten, men jeg tror Helminskott er desidert best. Han galopperte fra sin tid på 26-tallet sist, det var jo helt suverene, gikk og trøbla i stor fart nedover oppløpet, og Jønvin har et bitt litt grep på når Tom Hegg Solberg prøver å kontre på innsida, så slår han på galoppen. Disse to her var en egen klasse, jeg synes han møter grei motstand, lengre de distanse til fordel for Helminskott, så jeg synes det ser veldig lyst ut. Han har jo stått litt kjelkete til da, med første spor i andre rekke på 20 meter tillegg, men han tåler å gjøre jobben så fort Tom Erik Solberg har kommet seg løs, så tror jeg han kommer til å sette fart, og en veldig god mulighet hvis nummer 10 Helminskott skulle gå feilfritt. Ok, den sjette avdelingen, da er det siste løpet fra Aksvalla da, og det er 2640 som er distansen når det er autostart. Er det noen som peker seg ut her? Jeg er litt spent på nummer 3 GS Camaro, som var mye spilt i V75 i Sverige sist, 110 000 til vinneren da, galopperte inn mot den første svingen i ganske bra fart, var en delvis tetkamp der, galopperte seg bort, solid til seier gangen før, så den har jeg ganske bra tro på. Så er det bra kapasitet i nummer 8, Jameson KV, som gjorde et veldig godt løp etter galopp i den siste starten, galopperte da etter en liten bit, men gjorde en sterk opphetting. 6 Vulkan Leilok, en norskeid deltaker, er vel aktuell den nå. Synes jeg egentlig godt noe brukbare løp nå på slutten, men hvis jeg skulle dratt fram igjen, så blir det nummer 3 JS Camaro.
Og så finalen som avslutter det hele fra Bjerke. Derby-deltaker Emma Hot Cash står på startstreken, og kan det bli årets første seier her? Det kan det bli, det er i hvert fall fortjent. Han gjorde et toppløp mot knalltøff motstand på Solvalla sist. Bra innsats i høstfinalen på Jarlsberg. Han var ikke noe spesielt god tredje sist. Det er vel kanskje det dårligste løpet hesten har gjort nå på slutten. Og så var han jo kjempegod da, tredje, fjerde sist, og gjorde et toppløp på Solvalla femte sist. Og det fortjente man skulle få en seier. Nå har vi kanskje en av de verste blitt strøket også, nummer 8, The One. Så den er borte. Kun 8 deltakere nå fått for Emma Hot Cash sin del et bra startspor. Det er muligens nummer 5, Kalmas, som stikker rett i tet, og da vil kanskje den prøves i front. Jeg leser i hvert fall løpet slik. 6 Tide til Garyan, 7 Ivano, heller ikke helt borte. 4 Callas er litt på vei oppover formmessig. Sånn ser det altså ut når det er klart for en ny V75 Express-runde. Bjerke og Aksvalla er arenaer, og det kommer til å gå unna. 7 løp på rappen og innen en time. Ja, det er akkurat en time. Hvis vi sier 1 time og 5 minutter, får du få noen minutter på å kjøre finalen på Bjerke. Starter 2025. Det gjør det, og da er det bare å ønske lykke til.